er vi straks klare for litt rock'n'roll her i Lakselv. Velkommen til Minnatrocken 2011! Faen, feil scene! Så hvis publikum ikke gir oss noe, så spiller vi uansett, men hvis de gir oss masse respons, så blir vi mer gira og får vi mer sånn, man skal si, følelsesmessig glede ut av å spille. Det er stor forskjell på det. Ja, det er stor forskjell. Du merker det veldig forskjell. Altså. Ja, det er sjelden, det er dårlig stemning. Ja, jeg er enig i det. Det varierer fra bra til... Men er det jævlig bra publikum, så spiller vi bedre. Sånn er det alltid. Ja, det er. Generelle inntrykk, det at banden blir i og for seg bedre og bedre til å spille og lyde bedre og bedre. Men jeg tror problemet for mange band, det å klare å lage minneverdige låter. Det er jo bare å dra oppover, for jo lenger nord man kommer i landet, jo bedre ofte er det, synes jeg nesten. Så vi koser oss nordover, jo.